Er det på nå? Hva? Nei? Ja. Ok, så den her er initialisert, og som dere ser så har jeg en ganske stor ordliste her, og jeg har en etterfølgerliste. God jul. Vi kan se på den da. God jul, god for, et eller annet, god morgen, det er de gode variantene jeg har. Så valgte jeg å kutte ut dette med dato. Det blir litt for mye, så jeg har gitt F i det nå i første omgang. Inntasting foregår sånn. Nei, jeg må først trykke clear. Ja, det er et eller annet som ikke virket helt det. God jul. Alle sammen. Sånn virker det. Hei. Forelesningen i dag. Ja. Er det ingen noe etter dag? Spørsmålstegn kan gjenta ned jo. Ligger inn spørsmålstegn og punktum som egne ord? Ja, altså jeg jukser. Jeg legger, og da må jeg skrive blank foran spørsmålstegnet, ellers så vil jeg inngå i det ordet før. Så i det systemet her så har jeg forenklet at det bare er blanke imellom som skiller ord. Men det var at det ikke var noe på dag. Jeg synes det var... Og det var bare spørsmål til neste dag i mitt opplegg. Greit. Det var en gang tre bukkene bruse som skulle til lunsj. Og hvis vi begynner med L, så foreslår han lunsj. Det har ikke vi noe etterfor. Åja. Jeg bør kanskje klire denne her, men hver gang skriver lunsj, hva eneste vi hadde etter lunsj. Hvis vi skriver feil, foreslår han hei. Men den lunsjen henger igjen fra i sted. En gang til. Så dette er omtrent det vi ville frem til. Ok. Koden. Den skal vi diskutere kanskje litt mer enn bare i dag. Unload. Av en av grunnen så virker ikke den initialiseringen min. Vi har en rutine initialiser som vi finner her. Legger inn hele ordlisten. Vanlig select statement. Legger inn, read in preserve, bygger opp ordlisten, legger inn ordet og den frekvensen som det ordet har. Redim har vi... Hva? Jeg vet alle om det var redim her for noe. Ja, redim, det er, har vi vært borte i før. Jeg forstår at det er mye å være borte i. Poenget er laget et R oppi her, så heter ordliste. Problemet var at når jeg laget ordliste, så jeg visste ikke hvor stort det skulle være. For det er selvfølgelig avhengig av hvor mange ord det finnes i tabell. Derfor lager jeg ordliste med parentes, parentes, uten oppgivningen fra til. Ordlistetype, det er da en type som er definert her. Den består av tre verdier, ord, frekvens og poeng. Poeng er noe jeg bruker lokalt. Så kommer jeg tilbake til det. Så hver element i ordliste har disse tre verdiene her. Rekorder, det her er en rekord, veldig grei måte å sette ting sammen på. Det blir mye mer ryddig når du bruker rekorder. Men, det jeg sier til Visual Basic her, her har vi et array, det er av den typen her, men jeg vil ikke si noe om dimensjonene. Nå.
Så er jeg nedi her, der jeg initialiserte. Mye kode her etter hvert. Vi skal bruke litt tid på det her. Her har jeg, fordi jeg ikke kom til slutten av filen, så har jeg fått enda to. Første gangen er 0, da blir den 1 det første ordet mitt. Da sier jeg til Visual, du Visual, nå vet jeg hvor stort det er det skal være. Det skal være fra 1 til antall ord. Første gang 1 til 1. Redimensionere array-et. Så første gang blir det fra 1 til 1, så legger jeg inn ordet og frekvensen, poenget i bluffen i nå, til neste ord, da blir antall ord blir 2, 1 til 2, redime fra 1 til 1 til 1 til 2, preserve, behold gamle verdier. Glemmer jeg preserve, så nullstiller den hver gang, da får jeg tomt array, men det vil jeg ikke ha, for jeg bygger det opp. Når jeg har lest hele filen, og hvis jeg har lest 914 nå, så har jeg et array på 914 elementer. Dynamikk. Det her er komplisert, men jeg valgte å gå rett på det her, for det er sånn du nesten alltid gjør det. For du vet ofte ikke før du har lest filen hvor stort det er. Hvis du da har skrevet i stand for at du har redd i modellere, så har du skrevet 1 til antall ord der oppe. Hva har forandret? Da er antall ord like 0. For du visste ikke det i starten. Men det er selvfølgelig en løsning som du kunne gjort. Her oppe kunne du skrive sånn. Så du blir maksbegrensning på 1000 ord. Ja. Og så den dagen det blir 1001 ord, så knuses programmet ditt, og ingenting virker, og kundene klager. Så det er risikosport. Jeg må innrømme at det hender at jeg gjør denne der litt enkle varianten, men det er noe jeg er helt sikker på at jeg aldri kommer til å overskride en grense. Hvis du tar en til 30.000 som kunne tenke på kanskje være nok? Ja da, men da bruker du bruker en del hurtiglager da. Så det blir på andre siden. Så jeg tror nok det er en god løsning å beherske det her med dynamikken der. I det første sånn helsesentersystemet vi laget tilbake på 70-tallet, så var hele algoritmen basert på at det var ikke født for mange på en dag. Og i stedet for at systemet skulle dette ned, så hadde vi en feilmelding. For mange født på samme dag, kontaktsystemfolk, kommer vi med en pistol. Nå har vi ordnet det. Men det var en sånn feilmelding som egentlig aldri skulle bevise til brukeren. Men jeg gjør av og til sånne ting også, kontaktsystemfolk, altså du har en sjekk på noe som aldri skal skje, men hvis det skjer, så må du inn og løse det altså. Men det er veldig dumt å sette det til 1000. For det kan hende at den gang du lager det, så er 1000 et veldig høyt tall. Men så er det noen synes jeg her på, det virker jo sånn, det kan vi bruke for andre ting, og det ting, og så videre, sånn. Og så plutselig er 1000 blitt en begrensning. Greit, så vi får på min initialisere. Der leser vi inn ordlisten, og det er som vi har gjort mange ganger før, men vi bruker den read and preserve, for da får vi fleksibilitet. For nå vil den virke om det er 10 år, 1000 år, 90.000 år, det virker. Selvfølgelig blir det veldig, veldig mange nå, så kan det hende at det går tregt. Men det skjer jo ikke fra ene dagen til neste, da kan det hende de ringer deg og sier at nå begynner det her å gå litt tregt. Og da må du kanskje gjøre noe smartere. Så det virker, men det går tregt. Vi skal lese inn etterfølgere. Og det er på akkurat samme måten som her. Da har vi et foregående ord, og vi har et ord. Så dette forelesning er frekvensen på den kombinasjonen forelesningen er. Merk at her har ikke jeg brukt vidd. Og det er en liten begrensning i Visual Basic. Du får bare ha én vidd om gangen. Så da valgte jeg å ha vidd på datasettet, og ikke vidd på denne datatypen. Men det betyr bare at du må skrive det her. Men jeg får ikke lov å ha en vidd til. Det er litt dumt. For han burde jo klare å skille mellom om du henviser til datasettet eller du henviser til typen, men det klarer han ikke. Kan du ha utsetninger inn i hverandre? Ja, ja. Du
kan ife if inn i masse if inn i if og tusen ganger. Kan du også lekt satt inn i? Ja da. Men du kan si at vid er et problem, for det at på en måte så når du sier vid og et datasett og sier utropstegn, så henviser du egentlig til det datasettet der. Hvis du har to vidder inni hverandre, så lurer du på hva er det, i stedet hadde vi et romsett og standardsett, hva du egentlig mener foran viddene, sant? Du kunne tenke deg at hvis det var forskjellige navn på de variablene, så kunne han finne ut av det, men det er litt risky, så de tillater, altså, de tillater det, men du får fort problem. Så vi passer på at vi bare har en vidd om gangen. En liten dum begrensning. Så når vi har initialisert det her, så skal vi ha alt lagt inn. En liten ting som jeg kanskje har glemt her, jeg har en variabel som heter tekst, som inneholder den teksten brukeren har tastet, og jeg tror kanskje at jeg bør sette den til blank her. Liten detalj. Eller jeg tror jeg har en blank i starten. Det blir enklere litt. Ok. Da skriver vi i denne boksen her. Og der har vi en eneste vent. Og vi slipper tasten. Jeg kunne bruke key press eller key down. Key press. Jeg valgte å bruke key up. Du skriver noe i feltet. I det øyeblikket du slipper tasten, så vil denne venten bli trykket. Ok, hva skjer her? Jo, kontroll blir overført til den SMS key up. Og den legger aksess inn for deg, når du velger den eventen. Key code er koden, integerkoden, til en bokstav. For bokstaven så må vi skrive CHR, da blir den ASCII-koden omgjort til en bokstav. Og det er klart at den legger inn i en tekst, men her kan vi ha pil opp og pil ned, og det er mange ting som kan skje her, backslash-tast, som jeg ikke har giddet å håndtere. Jeg regner med at det jeg får er tekst. Og jeg legger det inn i teksten. Det er klart at hvis brukeren trykker pil tilbake eller rettetasten et eller annet, så kan vi fort få problem her. Grunnen til at vi må ha en egen tekst, det er at egentlig ikke Visual Basic er egnet for å lage et sånt program. For den tekstboksen, du får ikke se innholdet av den før du har gått ut av tekstboksen. Det er litt sent. Men det er ikke verre for meg enn at jeg holder orden på teksten selv. Så nå er teksten to steder. Han er i tekstboksen som heter SMS, og den er i min tekst her. Som er bare inne i programmet. Ja, så jeg, på en måte kan du si at jeg har måttet trikse meg til. Fordi at, hvis jeg spør her, hva er den SMS-en? For det er ingenting. Altså, du kan skrive mange tegn, men oppdaterer seg ikke. Fordi at det er først når du går ut at den blir oppdatert. Og det er det for sent. Jeg kan ikke klikke utenfor etter hvert tegn. Så jeg, som et sånt triks, så holder jeg orden på det selv. Ta den koden som kommer inn. Jeg vet det er en integerkode. Omgjør til en bokstav. Legger inn i tekst. Så jeg husker teksten i tillegg til at Visual Basic husker. Hvis det her er blank, da tenker jeg, aha, nå har min kjære bruker skrevet et O i en blank bak. Og sånn som jeg definerer det, så et O er avsluttet av en blank. I virkeligheten vil det avsluttet komma, utropstegn og punkt og sånne ting. Det blir ikke mer god. Så han har skrevet god, blank. Nå får vi inn keycode, og den er blank. Da er vi her. Og hva skal vi gjøre da? Jo, da skal vi legge inn de ordene som kan følge etter god. God dag, god morgen, god natt, god jul, skal vi legge inn i de eksempelboksen vi har der nede. Ok, jeg må finne ut hva siste ord er. Det gjør jeg her. Jeg går for lengden på tekst. Da sitter den og begynner der. Den er fire tegn. Og så går jeg bak lengst, inntil jeg finner et nytt space.
Det går helt fint hvis det står god et eller annet her, hvis vi hadde en tekst foran her. Men det går ikke bra i starten, for da finnes det ikke blank foran. Hvordan løser det problemet? Jeg har lagt inn en blank foran. Så dere så når jeg initialiserte den teksten oppi her, den init-prosedyren min, hvis jeg klarer å finne den igjen, så sa jeg tekst lik blank. Fordelen med det er at det at jeg er langt ute her og skal finne det foregående ordet, eller det at jeg i starten skal finne det foregående ordet, er symmetrisk. Det er alltid en blank først i teksten. Det er ikke sikkert du vil gjøre det i virkeligheten, for det er litt ekkelt for brukeren å få en blank der, så ta en vekk den blanke, og så plutselig virker ikke programmet ditt. Men det er bare for ikke gidde å sjekke på det spesialtilfellet. Jeg gjør alt generelt. Men det er veldig ofte det praktisk. Skal du lete etter noe bortover en tekst, og du vet at av og til er blank på slutten, av og til ikke, så legg til en blank på slutten, så du er helt sikker på at det er en blank der. Sånn, det kan du gjøre. Ok, det jeg er ute etter nå er finne siste ord. Så jeg går baklengs her. Herfra. Helt til finner blank. Og da sier jeg at det her er et ord. Og da tar jeg lengden på tekst minus i minus 1. Om det skal være minus 1 eller pluss 1 eller ikke noen minus i hele tatt. Du må bare telle. Jeg sitter med sånn rutepapir og så skriver jeg et eksempel og så teller jeg. Og sier, oi, jeg må komme pluss 1 for å komme i mål her. Men poenget i det tilfellet her, så vil du få ut god her. Og så har jeg prosedyre, en subsetter sett etterfølger. Den får inn det kryptiske her, men det står egentlig bare det ordet. Så i det tilfellet her, så vil den få inn ordet god. Den enkleste måten å gjøre det her på, det er å sette en F9 der, og så gå i View, Clear, og så skrive en G. Det er ikke den vi vil ha. Jeg trykker F5. Ikke den heller. Ikke den. Men nå kommer vi til et tilfelle som vi snakker om. Blank. Da står det god blank der. Keycode 32. Det er ASCII-verdien til blank. Så CHR32 er blank. Da skal vi altså inn i denne loopen her. Yes. Lengtekst er 5. Vi går baklengs. Flere ganger, helt til vi finner en blank, hopper ut. Det er den blanke som står foran god. Lengden på tekst er 5, minus 1, minus 1, 5, minus 3, er 3 større enn 0, yes. Gå inn hit, tekst, god. Glem at det er store bokstaver, det er fordi den skiften der forteller oss, altså, keykoden er alltid for store bokstaver, men skiftene forteller oss at det kan være små eller store bokstaver. Men jeg gir blaffen i det. Jeg skal ikke skille mellom små og store her. Foregående ord er god. Nå skal vi pøse gjennom 124 etterfølgere. Hele den tabellen, altså vi nå leste inn til hurtiglageret med etterfølgere. Og så hvis foregående ord er god, er lik det inngående god, merk at dette er fra tabellen, og dette er herfra. I så fall, og her vil små gode være lik store bokstaver, så det er ingen forskjell. Da sier en poeng er lik frekvensen. 3. Det ikke er poeng lik 0, så poeng er en lokal variabel jeg bruker. Neste ord er jul, og det er ikke like god, poeng lik 0. Alle, ja, vi går rundt her, plutselig finner vi noen andre ord. Så når vi kom ned hit, så har vi
nå har vi gitt poeng til de ordene som kommer etter god, og poengen er lik frekvensen. Jeg snakket om at vi kunne ha, om det var nylig brukt som en funksjon, men det gadde ikke legge inn. Det er lett litt mer komplekst det. Vi har plass til 4 forslag vi, maksforslag. Det er en konstant som er 4. Det kunne vært integram. Ok, vi skal finne de ordene som kommer etter god. De 4 ordene etter god som har høyest poeng. Hva slags ord kommer etter god? Jo, morgen, jul, dag, og så videre. Første gangen skal vi finne det med høyest poeng. Og det her har vi gjort før. Jeg setter høyest poeng til 0. Går gjennom alle etterfølgerne. Alle de 124 det var. Og så sier jeg hvis poeng er større enn høyeste poeng. Og her finner jeg på det første ordet her. Det får 3 poeng. Så legger jeg inn den. Nå det høyeste, det er indeks 1. Så peiser jeg gjennom her, og når jeg kommer ned hit, så er høyeste poeng 3. Det var det vi har makspoenget gitt. Og så sier jeg, og her er noe som er fikst, vet du. Nå har jeg funnet ut at den som fikk 3 poeng er høyest, og det var det første ordet i listen. Nå skal jeg putte det inn i den, her var sms'en, her nede var forslag 1. Jeg vil putte det ordet inn her. Og her er det en genial ting med Visual Basic. Jeg kunne sagt, hvis dette var det første forslaget, så skal det inn i forslag 1. Og hvis det var det andre forslaget, skal det inn i forslag 2, og så videre. Men jeg sier, me controls item, forslag og jod, og jod er her 1, 2, 3, 4. Så dette er det samme som å skrive at forslag 1 er lik ord. Så jeg kunne skrive forslag 1, det er navnet på den variabelen der, er lik ord. Det er det som er effekten av det jeg gjør. Men dette er dynamisk for neste gang jod lik 2. Dette at du kan manipulere med variablene, det har jeg ikke opplevd i noe annet programmeringsspråk, og det er utrolig effektivt. Vi skal litt senere lage en sånn billettbestilling i stedet for kino, der vi har masse rader og kolonner. Da bruker vi det her. For da vil det være helt håpløst å navngi hver enkelt variabel, hver enkelt seter. De vil jo bruke hele dagen på å skrive inn seter. Så dette bruker jeg veldig mye i det møbelprogrammet i dag, for dette er Skip nå. Så akkurat det samme. Jeg har mulighet til å lage masse møbler bortover, og jeg bruker da en sånn dynamisk angivelse av variabel. Altså dette er, dere trenger ikke bruke det på eksamen, men det er utrolig fleksibelt. Forslag 1 er lik ord, og hva er ordet? Jo, det er jul. God jul er den som i mitt system har høyest frekvens. Så sier jeg at poenget er lik 0. Hvorfor gir jeg 0 poeng til god jul? Jo, for jeg er ferdig med det. Hvis det ikke, så ville jeg fått god jul hele veien nedover som eksempel. Nå er jod lik 2. Vi begynner på nytt igjen. Vi nullstiller. Det som Paul for oss i sted, som jeg ikke fikk til. Men nå husket jeg nullstiller. Gå gjennom alle etterfølgerne. Finn ut hvem som har høyest poeng. Hva var poeng som er nå? Det var 0. Den var ikke så veldig lur da. Koster vel ingenting. Ja, ja, shit, du. Skal nok ikke være. Skal nok være større der. For jeg setter noen sånne uvennige verdier. Men jeg har gått gjennom alle sammen. Kommer jeg ned hit, høyest poeng i 1. Forslag 2 skal være for. God for et eller annet. Greit. Jod er lik 3. Vi kjører helt ned til hit.
Høyest poeng er 1. Også et annet som har samme poeng som i sted. Hva så ord er det? Morgen. God morgen. Så vi har god jul, god for, et eller annet. God morgen. Forslag 3. Nå er jord lik 4, og det er den siste vi har. Det er bare plass til 4 forslag. Kommer ned hit. Høyest poeng er lik 0. Hva betyr det? Vi har ikke flere kandidater. I mitt system etter ordet god forekommer morgen, for og jul. Ingen andre. Da hopper vi ut. Og setter vi blank på resten. Det er egentlig bare fra 4 til 4. Setter den litt blank. Og så trenger den til noe annet som vi skal snakke om senere. Ekstra sub. Ser vi på den. Jul for morgen. Hvis jeg klikker på den nå, må vi se på koden igjen. Hva skjer hvis jeg klikker på forslag 1? Grunnen til at det er hele ord, er at hvis det er et helt ord, da skal jeg legge det bak det som er der fra før. Hvis det er midt inne i et ord, skal du erstatte det du har fra før, sant? Du har skrevet noe feil, da skal du erstatte, men det skal vi ta etterpå. Tekstlik teksten er god, pluss forslag 1, som er jul, og lagt inn i blank. Så sier jeg sms-lik teksten, det vet du også Visual Basic, men jeg vil holde orden på det her. Og så setter jeg etterfølgere på nytt igjen, det gjorde jeg i sted, men det var etterfølgere til god, nå tar jeg etterfølgere til jul. Og så gidder jeg ikke kjøre den, jeg trykker bare F5. Og så ser vi her. God jul alle og. Glem dette her med store og små bokstaver, jeg har ikke brydd meg om det. Hvis jeg velger alle, så vil det neste forslaget være alle sammen. Alle fly, det er også en kombinasjon jeg har brukt. Alle fly på Gardermoen er innstilt, et eller annet sånt. Men god jul alle fly, kan vi si hvis vi vil. Avlyst. Så melding som kommer opp, du kommer til Gardermoen og skal hjem til jul, så kommer det svært til melding. God jul! Alle fly er avlyst. Ok, det er en ting vi ikke har sett på da. Det er vi midt inne i et ord. Det er snart, skal vi se, da må vi finne... Denne står der fortsatt utmerket. Vi skriver G. Keycode er lik 71, som er ASCII til en stor G. Teksten er nå en stor G. Vi har ingen etterfølger, vi hopper over det. Håndter at vi er et O. O er, finner det siste vi har skrevet. I vårt tilfelle er det bare en G. Og så går vi gjennom ordlisten her, og finner, og det skal vi se på neste gang. Men det som er poenget her, er at vi skal finne alle ord som begynner på G. Gardermoen god, Gardermoen godt. Nå velger jeg å ikke bruke noen av disse alternativene her. Jeg skriver god. Og da... For en god Gardermoen kommer her, selv om det er ikke en A der, men det kan hende jeg har skrevet feil. Godt kommer her. Og så dessverre så har jeg ikke ignorert stor bokstav, så jeg får stor bokstav Gardermoen også. Et annet eksempel. Nei, vi trenger ikke forresten ikke ta den der. Vi skal gå gjennom koden her i detalj etterpå. Jeg skriver X. Ingen forslag. Hvorfor det? Ingen ord begynner på X. XO. Morgen god forsinket forelesning. Ideen er at han går ut for at X-en var feil. Kanskje jeg skulle ha en F der og skulle skrive forelesning.
I morgen er forsinket. Ja da. Nei, vi skal se litt på koden. Det er ingen enkel oppgave. Men dere skal slippe å programmere sånne ting. Dere skal bare forsøke å forstå sånne ting. Og det som er litt problemet her, det er som sagt at dette tekstbokbegrepet ikke, det er fleksibelt, men det er ikke helt fleksibelt takt den oppgaven her. Men jeg løste med at jeg klikker inn i feltene og skal skrive videre. Men ellers så gjør den i prinsippet akkurat det samme som den mobilfunksjonen jeg har på min mobil. Og du kan si at vi er jo nesten i mål. Vi kunne demonstrere det her på et kundemøte og si at nå har vi funksjonen, men vi må legge inn dette med komma og punktum og noen finesser og holde orden på små og store bokstaver og sånne ting. Greit, da fortsetter vi neste mandag, og da skal vi se litt mer på den koden som vi måtte lage her for å få dette til. Det som er komplekst, det er ikke å ta disse etterfølgende ordene, det har vi jo sett på, for det er bare å slå opp i en tabell. Hvis det siste ordet var god, så går du inn i den etterfølgende tabellen, finner hvilken ord kom etter god, og så i stedet for å sortere de, så går vi gjennom fire ganger og plukker ut de fire høyeste hver gang. En utstiller slik at vi får ikke slippe på samme ordet. Så det har vi sett på, det er greit. Det som er litt verre, det er at når du har skrevet XO, hvilken ord i ordlisten ligner på det her, og da må vi definere en liggende. Men det jeg har gjort da, er at jeg tar et ord i ordlisten, da sier jeg at jeg tar god. God. Og så gir jeg et poeng for at ordene er like her. Null poeng der, men ett poeng for at ordene er like. Og det er klart at hvis du har skrevet XOD, så vil du få et poeng her også. Fordi at D-en er like. Så jeg forsøker å gi poeng. Ideen er å fylle ut med forslag. For det koster ikke noe å legge inn forslag. Du trenger ikke bruke de. Det kan hende at de er helt borte i natten. Men altså, i stedet for å si XO, blank, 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 så sier du god, og så håper du hva det ordet han skulle skrive. Og jeg ser jo på denne der telefonen min, at det er veldig greit hvis du har skrevet feil, du kan bare fortsette å skrive, så kommer plutselig ordet opp som du egentlig skulle skrive, sånn, uten den x-en, og så velger du det. Så det er kanskje den viktigste funksjonen. Greit, men da, det vi egentlig gjør nå, er å løse ganske avanserte oppgaver. Så hadde vi løst det her for 5 år siden, så kunne vi solgt det til Samsung eller Google, men dessverre så løser vi det i dag, og da kan ikke vi selge det, for det finnes det allerede. Ok, men da tar vi pause til neste gang, og så skal jeg sende dere en mail om kontortider. Og egentlig så er det som passer bra, det er mandag fra 10 til 12 mellom de to forelesningene, og torsdag fra 10 til 12. Da kan jeg passe på å være forberedt på forhånd, så ikke vi er avhengig av å bruke tiden til det. Og i hvert fall i utgangspunktet, så kan jeg komme og spørre med øvingsoppgaver. For jeg ser at vi har et litt problem med at øvingslærerne, de kan programmere, men det kan hende at vi etter hvert har passert deres kompetansenivå når det gjelder øvinger.